fish med friends. Ja, takk. Takk. Går bra, så bra. Det er ikke mot svars. Nei. Nei. Du Britt, kan du hjelpe meg? Jeg får ikke til dette, for jeg har fått et svært hull midt inni. Men hva er det du har gjort? Jeg vet ikke. Ja, men nå må du se her. Du må bare ta ut de der 4 lyktene, og så må du ta opp igjen den. Du må bare gjøre sånn. Så nå kan du styrke deg her. Ja. Du Britt, jeg har fått et stort hull her. Kan du se her? Ja, men hver gang, det er alltid noe styr med deg. Kan du ikke finne ut av dette selv? Ja. Guten Tag. Bitte setzt euch. Har du gjort leksene? Ja. Har du gjort leksene? Nei. Hva er det dere gjør og sitter og et på her? Frukt. Har dere lov til det? Ja, lover de andre her, eller? Ja, men dere vet dere ikke får lov, men gå og kast det. Nei. Gå og kast det. Åh, denne tavla funker jo ikke. Sitt deg ned. Skynd deg. Nå er sommerferien. Hallo. Hei. Ole Herman, plukk opp blyantene. Nei. Plukk opp blyantene. Jeg har ikke så bra. Du kan allikevel godt plukke opp blyantene. Jeg orker ikke deg. Ole Herman, plukk opp blyantene. Ikke ta deg til hodet deg. Plukk opp de helvetes blyantene. Ok. Klar, mine venner. Ja. Yes. Det er fine dyr. Kaldkrig. Kan du si et ord om det, kaldkrigen? Sovjetunionen. Ja, da skal vi Sovjet. Urgriser. Så skal vi Kuba her. USA. Konflikt. Konflikter. Koreakrigen. Korea. Berlinmuren. Ja. Da er det Sovjet og USA som hadde en sånn konflikt, sant? Og det førte både til Kuba-krisen og Koreakrigen. For at da stod begge de på siden. Og da, denne muren her, den delte hele greia. Skjønner dere? Ja. Det er god sos. Guten Tag. Ja, nå er jeg nettopp fra tysk. Er du klar for å gå på Øystein TV? Ja. Er du Kristina? Yes. Hvor har du tenkt det? Kristiansand. Nei, du må gå på Øystein. Nei. Jo, det er det beste. Nå kan du bo hjemme, så er det ungdom i bygda. Ja, men da... Nei, jeg gidder ikke da. Det synes jeg ikke. Ja, så nå skal vi ha om substantiv, så er det noe som greier å bøye en mann. Amadus, skriv på tavla. Flott. Nei! Amandus, nå blir det kyss neste mandag. Menna! Ja, god dag i 10. klasse. Da er det altså på tide med eksamen, og eksamen i 10. klasse er veldig viktig. Så da skal vi repetere. Da skal vi ha og, da, og nå. Yeah.
konsentrere dere. Kom inn! Hallo, Ida. Hei, jeg lurer på om jeg kan få noen flere tusjetavler. Ja, da skal du få. Skal vi se her. Her har du tusj, da. Men så er det mye bedre enn de som følger med tavlene. Det er mye lettere å vaske det vekk. Du skal ta godt vare på det. Skal jeg? Ja, på 1800-tallet, det var da den industrielle revolusjonen brøt ut. Og da var jo sånn urbaniseringen begynte å skje, og de største storbyene begynte å vokse fram. Og sånn var det termer kom til Norge. Jeg hadde noen jobber. Vil jeg ha is? Ja! Ja, da skal jeg ikke få is nå. Sånn der, kjeksen. Ja. Så setter du den sånn som hun har alltid. Ja, så kan du ha Fanta da, Ida. Han har det meget oppegående. Au! Hva er det dere er? Har det ikke lov å ete frukt i timen? Ja. Nei. Hallo, nei, ikke gjort det.